Jeg har skrivet under fordi jeg har trua på det prosjektet vi har. Føler klubben har finnet seg litt selv igjen, sånn som det har vært før når jeg kom og som jeg kan identifisere meg med. Og så har jeg sagt hele veien at jeg har lyst til å fortsette her og eventuelt avslutte karrieren, så glad for at det falt på plass nå. Tåkon og BP er begge, de er veldig flinke med mennesker, begge to, som gjør at mange får ut sitt beste da. Samtidig som de er tydelige på feltet og sier og gjør klar hva de vil ha og hvordan de vil ha det. Så jeg tror den pakka der, de to sammen, funker veldig bra. Jeg føler vi er litt på samme sted da, som vi har vært den gangen. Ikke noe klubb som spiller om medalje eller har vært langt oppe på tabellen. Tvert motsatt, så har vi slåss om nedrykk i de siste årene. Så det er liksom litt samme som det har vært da. Og så er det, som jeg sa, den jobben med at alle jobber i en retning. Samtidig tror jeg det er en forståelse for at det er ikke noe quick fix. Dette tar litt tid, men så lenge det går riktig vei, og det har det gjort i år, så kan det bli bra til slutt, så lenge du alltid ser at vi tar steg for steg da. Det kommer til å svinge, og man må være klar over at det svinger, og ikke få panikk når det svinger litt. Så det er det viktigste, at man har en plan, man har lagt en plan gjennom å ha tenkt godt gjennom hvordan ting skal være i fremtiden, og så holder seg til en plan, selv om det kommer til å bøtte litt imot innimellom. Men selvfølgelig, du må se hele veien en progresjon. Og det har vi begynt med i år, og jeg tror alle er innstillt på å fortsette med det i neste år. Det er ikke en eller to personer som skal fikse hele greia, men det er hele klubben. Det er supporterne rundt som hjelper, sponsorer som står samlet bak klubben. Det er liksom litt den måten at alle må gjøre det sammen. Det er ikke en som kan gjøre det, eller halvparten. Er det en som detter ut, så må man hente han tilbake. Men det er jo noe av det vanskeligste når du har suksess, er å ikke miste bakkekontakten, da. Og huske hvordan man har kommet dit. I fotballen er det sånn, har du suksess, så åpner seg plutselig helt andre dører enn du hadde før, ikke sant? Plutselig jobber du under helt andre forutsetninger. Og da blir det på en måte litt lett å miste seg selv på veien, da. Og så håper jeg, og det tror jeg også, at vi har lært av, selv om vi klarer å bygge opp noe på nytt, hvordan man kanskje skal håndtere denne suksessen denne gangen.